Takk skal du ha, president. Jeg tenkte jeg skulle svare opp noen henvendelser fra Skjelmo, Nordås, Slagsvold Vedum, Hareide og Hoksrud, som synes at saksbehandlingen i denne saken har vært uforsvarlig, for å bruke deres ord. Og da er det greit å vite at saksbehandlingen har fulgt helt ordinær saksbehandling. Og det er ingen saker så langt i denne perioden som har fått så mye, eller brukt så mye tid på, som nettopp denne. Proposisjonen ble levert desember i fjor. 5 måneder etterpå behandler vi saken, og debatten og låste standpunkter har foreligget lenge før regjeringen leverte sin proposisjon. Det har vært bred høring, 2 høringsdager, og den første uenigheten hadde vi i komiteen 14. januar, hvor tidsplanen ble lagt, og hvor mindretallet ønsket at dette skulle vare til en gang midt ute i mai. Og det var lenge før mindretallet visste noe om den avtalen som forelå, som de nå mener at de har fått alt for lang tid. Senere har dette forslaget om utsettelse ikke vært tatt opp i komiteen. Det har vært enstemmighet til den videre sakshåndtering og tidsplan. Og i tillegg har det vært samtaler med alle partier, og det har vært forhandlinger med alle partier. Og februar og mars nå så har alle partier vært kjent med det som har vært Høyres samlede pakke, og sånn sett har hatt god anledning til å forberede seg på det som måtte komme til å være et mulig innhold, og et mest sannsynlig innhold, kan jeg si, som vi håpet på, i det som ligger nå i den fremforhandlede avtalen. Ja, det var 3 utsettelser av tidsfrister på behandling av saken i komiteen. De var enstemmige. Det var varslet fra min side om at det kunne bli utsettelse med korte innkallinger, og det var altså ingen andre forslag til at man ikke skulle følge den. Det var altså enstemmig. Og i tillegg så var det også slik at, ikke til selve fremdriften, men mindretallet i komiteen ønsket at det var særlig 2 brev fra Samferdselsdepartementet, som var de aller 2 siste vedleggene som komiteen fikk seg forelagt, som skulle følge saken i Stortinget, mens flertallet mente at alle høringsuttalelser og dess like skulle ligge til saken og være opplyst der hvor den er å finne, da blant annet på nettet. Så en liten visitt til Venstre og Skei Grande, som er veldig opptatt av at hun heller vil styrke politiet, president. Og jeg har lyst til å si at det er et godt tiltak som Høyre også gjerne vil være med på, og som vi absolutt har foreslått ved flere anledninger når vi har behandlet budsjettet. Men det er ikke noen motsetning mellom det å styrke politiet og det å sørge for at de også har de nødvendige virkemidlene.